Husker du at jeg fortalte deg fra Bibelen om hvordan Gud skapte verden på 7 dager? Og han skapte fisken i havet, og det var så mange at havet rørte seg. Og han skapte fuglene i luften, og hele luften var full av dem. Og han skapte dyrene på jorden, de tamme dyrene og de ville dyrene. Og Gud så at det var godt, og det ble aften, og det ble morgen. Og slik er det jo også, ikke sant? For i havet, hvem bor der? Der bor jo fisken. Og i luften flyr fuglene. Og på det tørre land, der bor dyrene, de tamme og de ville dyrene. Det er mange dyr på jordkloden. Og pattedyrene er et av de dyrene som bor på jordkloden, på det tørre land. Pattedyrene, de legger ikke egg sånn som fuglene gjør, men de føder levende unger. Og når ungene er små, så suger de melk av moren sin. De patter. Jeg har et pattedyr her, jeg. Nå skal du få hilse på det. Hallo. Dette er Riley. Riley er et pattedyr som lever på jordkloden. Og Riley er en hund. Riley, kom her. Sitt. Kom, kom. Sitt her. Sånn, ja. Riley, kan du hilse? Riley, kan du hilse? Nei, du vet det at hunder, de kan jo ikke snakke. Dyrene kan ikke snakke de samme ordene som menneskene kan. Men de kan lave lyder. Hva slags lyd av hunden, vet du det? Den sier... Du, Riley, kan du hilse på en annen måte? Kan du gi labb? Gi labb. Kom med labben. Åh, så flink hund, ja, Dasko. Da skal du få noe godt av meg. Her skal vi prøve en gang til. Du skjønner at Riley er ikke helt voksen enda. Hun er bare 1 år gammel. Og Riley skal læres opp, eller hun skal dresseres. Og når hun læres opp, så må hun få ros hvis hun klarer å gjøre det riktig. Nå skal vi se om hun klarer å hilse denne gangen. Riley, kom her. Kom her. Sitt. Gi labb. Så du det? Og da må hun få ros. Vær så god. Og Anja. Så hun spiser tørrfisk. Det er noe av det beste hun vet. Kanskje du har en hund? Eller kanskje du kjenner noen som har en hund? Kanskje den hunden du kjenner ikke ser akkurat ut som Riley gjør? For du vet at det er mange hunderaser. Akkurat som det er mange forskjellige raser av menneskene. Og Riley, hun er en schæferhund. Og en schæferhund har spisse ører, kan du se det? Store, spisse ører. Hva slags ører har du? Du har små ører. Hvor mange ben har du? Hvor mange ben tror du Riley har? Hun har 4 ben, men hun har ikke noen armer. Hun har labber. 4 labber. Og Riley har en snute i stedet for en nese. Og denne snuten er lang. Den sitter ytterst her på en lang, langt ansikt. Hva slags nese er du da? Du har en liten nese. Og Riley har hår over hele kroppen. Mens du bare har hår på hodet, har du ikke det? Riley, kom da. Disse hundene, de hører veldig godt. Og de er veldig flinke til å lukte. Og vet du at vi bruker ofte hundene til å finne mennesker som har kommet seg bort? Eller som har blitt tatt av et ras? Og hundene, de kan også lære seg til å se for andre. For de menneskene som ikke kan se, de som er blinde. Og når Riley blir stor, og når hun er blitt dressert, så skal hun bli leder for en som er blind. Hun skal bli en blindehund. Skal du ikke det? Kom da. Når Riley er trett, hva tror du hun gjør da? Da lukker hun øynene sine, og så sover hun. Og når hun er sulten, for det er hun nå, for hun piper litt, da spiser hun. Og nå er det tid for at du skal spise. Hva skal du ha nå, da? Skal du ha nå? Du har det nå. Skal du ha et ben? Få se om du kan hilse igjen. Kom. Sitt pent. Sitt. Og så gi labb. Kom med labben. Sånn, ja. Vær så god. Nå har du vært så flink. Kan du kose deg med det? Har du sett min lille hund? Har du sett min lille hund? Lille hund, lille hund. Den er tykk og den er rund. Den er tykk og rund. Voff, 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 voff. Voff, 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 voff.
Har du sett min lille katt? Lille katt, lille katt. Den kan mjaue dag og natt. Mjaue dag og natt. En liten katt. En liten kattunge, du ser. Den ikke helt voksen enn denne heller. En katt også et av de pattedyrene som lever på jordkloden. Men dette ikke noe hund, for dette en kattunge. Hva forskjell på hunden og katten? Vet du det? En hund sier voff, voff! Og katten sier, hva sier katten? Mjau! Kan du si det? Ja, sånn. Og en hund mye større enn en katt, for en katt en liten. Og katten mykere pels, deilig bløt pels, deilig bløtte hår over hele kroppen, og myke poter. Mens hunden stripels, og når hunden går, så kan vi høre den går, for da sier det sånn tass, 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 bort over gulvet. Men katten kan gjemme klørene sine inni labbene, inni potene. Og derfor kan vi ikke høre at den kommer. Den kan smyge seg forsiktig frem. Er du uten å gå nå? Denne pusen litt leken. Har du lyst til å være en liten pusekatt, sånn som denne? Som løper rundt og prøver å fange mus. Kan du smyge deg frem? Kom. Går vi ut for å se om det noen rotter og mus vi kan fange? Ja. Du lister deg. Vi må ikke høre at du går engang. Oh, der noen vi ikke liker. Og da skyter vi rygg og reiser bust. Og så freser vi for å se hvor sint du kan bli. En gang til. Og da blir de redde for når de løper i sin vei. Da går vi en liten tur igjen. Uff. Er skitten på labben? Da må vi vaske oss. Vi dyr, vi vasker oss med tungen, vi slikker oss. Så litt på hodet. Jeg ru på tungen, ja. På den måten kan jeg vaske meg. Nå vil jeg legge meg og sove. God natt, da. Katten og hunden pattedyr. De har fire ben, og de har en hale. Og de har hår på kroppen sin. Over hele kroppen sin, de har en pels. Men det finnes også mange andre pattedyr på jordkloden vår. Og nå skal du få hilse på noen andre pattedyr som jeg har fått besøk av her i lekestuen. Og du skal også få hilse på han som eier det, og det er Ole Paus, han som var her med fuglene i forrige lekestue. Hallo igjen, Ole. Hva det du har med deg i dag? I dag har jeg med meg Herman, kaninen Herman, og familien hans. Vi sier konen ikke med, for hun døde rett etter at ungene ble født. Å, stakkar. Men hvordan får de mat da? De får mat nå ved at jeg fôrer med en liten tåteflaske. Nei, får vi se det. Og det jo veldig koselig, for de drikker veldig godt av denne flasken. Kan vi se nå? Å, så godt det var. Nå patter de på flasken, det er akkurat som små babyer gjør det. Ja! De suger av tåteflasken, og ikke moren har mer til dem. Ja da. Den er veldig liten, den her. Sånn har vi holdt på nå i 14 dager. De akkurat 14 dager gammel i dag. Og så sulten du var da. Så sulten. Nå har de jo ikke fått mat på aldri så lenge. 10 timer nesten. De suger så fælt at smukken trekker seg helt inn i flasken.
Du, Herman, det var pappaen til disse, ja. Disse små. Herman, han ligger nede på gulvet her. Skal vi se om vi kan få han bort hit? Herman, kom da. Herman, se her. Herman. Skal gå og hente Herman. Ser du denne lille her? Den er helt hvit over hele seg. Den er bitteliten, den er ikke større enn hånden min. Og der kommer Herman. Kom, si. Det er pappaen eller faren. Han er pappaen. Han er jo noe større. Ja da. For disse blir også så store, ikke sant? Veldig stor. Jeg tror ikke disse små kommer til å bli så veldig store, fordi at når man ammer de opp, så har de lett for ikke å få den riktige næringen de skal ha, og da blir de litt nedsatt i grunn når det gjelder veksten. Du, Herman, det er en kanin, ikke sant? Herman er en blandingskanin, han er en blanding av Hermelin og Norsk Land. Ja, det er mye dverkanin i ham. Og er en veldig snill og søt kanin. Nå er det jo sånn at folk på landet pleier å ha kaniner til vanlig, men nå har man jo begynt å ha det her i byen også. Så kan man ha en kanin inne i en byleilighet? Det kan man jo ha, men da må man være veldig påpasselig med renholdet og stellet, ja. Og stellet av det, ikke sant? Og passe på at man har skikkelig bur til det, sånn at man kan unngå lukt og så videre, ikke sant? Hva er det han spiser for noen ting? Det er et... Han spiser salatblad nå og spiser ellers marsvin og kaninfôr som hovedkost. Og ellers også gullrøtter og alt det man kan få av grønnsaker til det. Bortsett fra vanlig hodekål er det jo ikke noe særlig å gi det. Se hvor skjult han er. Han kan stå på to. Ja. Det salathodet gikk jo fort unna, det når Herman kom opp igjen. Stakkar, da fikk jo ikke noen de andre noen ting, men de kan kanskje få... Ja, de kan få litt mer melk hvis de vil ha. Skal du ha litt melk? Ja, kom da. Ta tupen der, skinner de. Sånn. Å, så flink. Ja. Du, den du har her... Den andre. Det er en rotte, en såkalt hetterotte. En tamrotte. Den finner man ikke ute i naturen, men den er jo ellers ganske lik den vanlige brune norske rotten. Jeg trodde at rotter var noe sånn vemmelig, noe som løp i søppelkassen som man helst ikke skulle røre. Det er det jo også vanligvis, men disse tamrottene er kjempesøte. De biter aldri eller noen ting, og er forholdsvis intelligente, det vil si de er ganske kloke. Og har ellers stort sett et godt gemytt. Kom da, kom. Den er så god. Det eneste den faktisk har felles med den vanlige norske brune villerotten, det er halen. Den er ufornektelig. Oi, hopper du? Skal vi sette ned deg igjen, Herman, for du laver det. Oi, sa. Herman laver så mye bråk. Du laver så mye. Her oppi. Så nå kan barna kanskje se. Ja. Hva heter den der? Denne heter Ola, og er nå cirka ett år gammel. Mm. Og blir vel neppe noe særlig større. Tror du ikke det? Han er far til mange, mange barn. Bruker han som en slags avelsrotte. Og hvis du ser, så har den veldig pene, klare øynene, er i grunn veldig, veldig pen. Ja. Kanskje den er sulten, hvis du skjønner hele tiden. Ja da, den er vel ikke fritt for anten at den er litt sulten også. Er det koselig å ha alle disse dyrene? Ja da, det er så koselig så. Kan du ha dem som venner på en måte? Det er klart, man blir veldig godt venner med dem. Og den beste måten å bli venner med dem på, det er jo som jeg nevnte i forrige program med fuglene, at man er veldig varsom og forsiktig når man skal temme dem opp. Så tåler de jo litt mer robust behandling etter hvert, og de er jo svært greie å ha med å gjøre. Du hadde et annet dyr med deg i sted. Ja, det var Lisa det. Hun er ute og farter rundt ute her, hun. Lisa og kanskje prøve å gå og hente henne også. Lisa er vel ikke noe pattedyr? Nå skal du få se på Lisa. Nei. Lisa er ikke noe pattedyr. Hva slags dyr er Lisa? Kan vi vel kanskje se på henne. Lisa er en
skilpadde hun kommer fra. Madagaskar. Oi. Det er en øy som ligger litt sydøst for Afrika. Og der nede er de nu fredet, så de er vanskelig å få hjem til Norge noe med. Så derfor så er Lisa ganske verdifull. Og samtidig da som hun er ganske stor, så og et flott dyr, så må man jo si at vi er glad for å ha henne. God dag, Lisa. Hun er veldig snill. Og tam og morsom, hun kommer når vi roper på henne. Og legger seg gjerne opp på bena til folk hvis de sitter eller står stille. Så er hun borte og snuser på alle som kommer forbi henne. Du sier at hun kommer når hun roper. Jeg kan ikke se at den har noen ører, men den hører altså. Den har innenfor, innenfor huden sitter en liten hudlapp utenpå øret på skilpaddene, så de, man vil ikke se øregropen. Men de hører altså? Ja, de hører. Hva er det du har, hva den har rundt her? Det er skallet, og her kan man faktisk telle hvor gammel skilpadden er. Hvis man følger disse riflene som man har her, så kan man telle det, og jeg har en gang talt det, og vi antar at Lisa nå skulle være bortimot 100 år gammel. Det var mye, det er så gammelt, blir ikke et menneske engang. Nei, kanskje mennesket hadde blitt det hvis man hadde nedsatt sin hastighet litt grann, akkurat som skilpaddene, men... Ja, skilpadden går veldig sakte, gjør den ikke det? Jo, for skilpaddene kan jo bli veldig gamle, det er jo veldig omstritt hvor gamle de egentlig kan bli, men jeg vet da om en skilpadde maken til Lisa, som har vært som her hjemme i Norge, som veide 55 kilo, og tung, når man da tenker på at Lisa ikke veier mer enn 12, så kan man jo ta alderen der. Takk for at du kom med disse dyrene dine. Dem. Takk for nå, Lisa. Takk for at du også ville komme. Nå vet du at det er mange dyr på jordkloden. Tammedyr og ville dyr. Men en gang, for lenge, lenge, lenge siden, da hendte det noe rart. Det skal jeg fortelle deg om nå. Gud skapte himmelen og jorden. Han skapte mennesker, planter og dyr, og de vokste og ble mange. Og menneskene hersket over jorden, men menneskene ville stadig ha mer. Så de tenkte ikke på annet, og hjertene deres ble onde, og fikk dem til å glemme å være takknemlig mot sin skaper, og for alt det de hadde fått. Alle menneskene tenkte bare på seg selv. Og Gud så ned på jorden, og så hvordan menneskene oppførte seg. Og da sa han til en from mann som het Noah: «Menneskene er blitt onde, og derfor vil jeg ødelegge dem, og alle dyrene og alt levende som er på jorden. Bare deg og din familie vil jeg redde. Derfor skal du bygge en stor båt av tre, og den skal være så stor at det er tre etasjer, og en liten luke øverst, og en stor dør midt i. Når båten er ferdig, vil jeg slippe løs en stor sjø, en syndflod, og alt på jorden skal bli borte. Men du og din familie skal først gå inn i båten, og sammen med deg skal du ta ett par av alle slags dyr, de tamme dyrene og de ville dyrene og alle fuglene. Og Noah gjorde som Gud hadde sagt til ham. Og da Noah hadde gjort båten ferdig, sa Gud til ham: «Noah, gå inn i båten din og ta med deg familien og dyrene. Og om 7 dager kommer det til å regne, og det vil regne og regne i 40 dager og i 40 netter.» Og Noah gjorde som Gud hadde sagt til ham. Og da 7 dager var gått, så begynte det å regne, og det regnet i 40 dager og i 40 netter. Noah var 600 år gammel den gangen han gikk inn i arken. Og vannet steg og steg, og snart nådde det helt dit opp hvor Noah hadde bygd arken. Arken, det var navnet på båten. Og snart lå arken og vugget opp og ned på bølgene. Men også etter hvert så forsvant også de høyeste fjelltoppene, og det var bare hav overalt og over hele jorden. Bare Noah og de som var sammen med ham i arken ble i live.
Og det regnet i 40 dager, og det regnet i 40 netter. Når regnet var over, ble det helt stille. Men Noah glemte ikke noe, men Gud glemte ikke Noah som var i arken. Og familien hans og heller ikke dyrene. Og derfor lot han en sterk vind blåse, og blåse alt vannet vekk. Og etter hvert begynte vannet også å synke. Det sank og sank igjen. Og etter hvert dukket fjelltopper opp. Det kunne Noah merke inn i arken, for ettersom det var dunket båten mot en og annen fjelltopp som så vidt begynte å stikke opp av havet. Men plutselig en dag stanset arken, for den hadde satt seg fast på en av de høyeste fjelltoppene. Da slapp Noah ut en due, og den kom straks tilbake fordi den ikke fant et eneste tørt sted på hele jordkloden. Men da 7 dager var gått, så slapp Noah ut duen igjen. Og den ble borte hele dagen, men om kvelden kom den hjem igjen med et blad i nebbet sitt. Og da skjønte Noah at nå var det et tørt sted på jorden. Og at syndefloden var over, og at jorden var tørr igjen. Så ventet Noah i 7 dager til, og da han slapp duen ut, kom den ikke tilbake. Da sa Gud til Noah, «Noah, gå ut av båten din, du og din familie og alle dyrene, og dere skal være mange.» Og så gikk Noah ut av arken sammen med familien sin og alle dyrene, de tamme dyrene og de ville dyrene og alle fuglene i luften. Og Noah bygde et alter for Herren og takket. Og som et tegn satte Gud regnbuen på himmelen for at menneskene skulle se den og huske hva Gud hadde lovet.